Ole, hvordan vil du oppsummere denne kampen mot Krasnodar da det ble 2-1 tap? Ja, det er vel for så vidt fortjent at vi taper kampen. Det var et godt russisk lag vi møtte. Den blir jo preget av at vi blir 10 der litt før pause, så vi spiller med 10 mann. I utgangspunktet så forventet vi at det skulle bli en øvelse i forsvarsspill, og det ble det jo til de grader, særlig etter det også. Så der er det litt opp og litt ned i hva vi, og da hvor ofte vi evner å få tak i ballen og ta vare på den selv. Det var litt av hvert, men jeg synes jo, kanskje spesielt etter at vi blir 10, så synes jeg jo det er veldig mye positivt i måten vi faktisk skaper sjanse på og kan score flere mål i kampen. Så virket som vi ga litt F der når vi ble 10 mann og kom ut etter pause og turte mye mer og evna å holde mer i ballen enn det vi gjorde før pause faktisk. Hadde jo en Basel Drade der som var delaktig i det meste offensivt, og viste også mot lag på det nivået her at han har noe å fare med. Ja, definitivt. Han er god til å holde på ballen, og han holdt på den lenge av gangen. Så Basel er i ferd med å komme i form, og jeg synes jeg ser flere som er det. Så at vi henger litt i tøva her mot et lag som er nummer 4 i russisk liga, det er jeg ikke så overrasket over. Og jeg er heller ikke overrasket over at vi må så langt ned i banen i perioder og forsvare oss. Som sagt, mye av det vi gjør er bra. En del av det vi gjør kan bli vesentlig bedre også. Og det er vel der vi er. Og der er vi, Geir, og der vi så utover andre ganger at vi faktisk klarte å hente oss litt inn, og du pratet om lagmoralen, eller at vi klarte å komme og jobbe oss igjennom det? Ja, jeg er nesten helt sikker på, Tor Ola, at du må være fornøyd med lagmoralen. Vi detter ikke på noen som helst måte. Vi jobber på, og det må glede deg. Ja, det var stort hjerte i det vi gjorde etter at vi fikk en utvist, og så likte jeg også 3 eller 5 bak, avhengig av hvordan du ser det. Jeg synes det var et vellykka grep, og da fikk vi trent på det og sett hvordan vi kan løse det. Jeg synes det var bra. Men de gutta løp og jobba, og det ble en gjennomkjøring akkurat sånn som vi ønsket det. Og jeg tror også vi kommer unna det med friske folk. Så vi tappte kampen, det er alltid noe dritt det, men allikevel er det en god del vi kan ta med oss og være fornøyd med. Og det at vi klarer å skape noen ganske store sjanser i andre gang, det var lang vei frem til målet, men vi tok overgangene ordentlig. Vi gjorde det, og så er det gledelig å se. Du gjør grep der, Tor Ole. Du får inn 3 midtstoppere, og vi ser at vi diskuterte jo det i pausen, at det er store rom bak den russiske forsvarsrekka, og jeg telte 3 gode målsjanser, og i skuddet til Tokstad var jo en kjemperedning, og det fikk vi på overganger. Så summen her, å stå og se på det, det synes jeg er veldig positivt. Og så blir det en ny test på fredag mot vel så god motstand, og det blir igjen interessant. Ja da, og så er vi forhåpentligvis kommet ordentlig i gang da, i forhold til å komme seg på gress. For jeg må innrømme at jeg var skeptisk når vi gikk til kampen etter å ha sett oss på trening, hvor vi har sett litt seie ut, og ikke akkurat, ja, og det har litt med underlag å gjøre. Det tar litt tid å komme i gang, og jeg tror gjennomkjøringen vår var viktig og bra for å være enda skarpere forhåpentligvis på fredag.